Spillet starter med en bug. Eller hva? Yes, da er det bare en ting å gjøre. Liv. Men der har du da Battlefield 2042 i et litt nøttskall. Ikke ferdig. Ikke engang nesten ferdig. Men vi får prøve om til, ja. Breakthrough. Multiplayer. Wish me luck. Jesus Christ. Jesus Christus. Vi ser. Så er det selvfølgelig en evighet med cutscenes. Liksom lagt opp en story her. Nobody cares, Russian woman. Yes. Består jo da kun av to game modes på 2042. Det er da Breakthrough, som er litt like Rush, og så har du Conquest, klassisk Conquest. That's it. Så er det 19 cutscenes da, før vi begynner her. Jeg er ikke tvil om at de har spilt mye i Warzone og lignende. Men ok, da er vi i gang. For real this time. Jeg skal da kjøre Sniper Camper. Aha, sånn tips nummer 1. Sundance da har kule granater. En ene er clusterfuck-granat, som jeg liker å kalle den. Og så har du vel en som er EMP. Og så har du en som er heatseeking mot kjøretøy. Shit. Oi, oi, oi. Her blir vi skåten på alle retninger. I dag skal vi campe litt. Fordi, why not? Fyre oss en sweet spot. Gjemme oss en plass. Jeg har jo blyallergi. Oh, shit. Der er vi ute. Mister, og så bomba vi med. Awesome. Og traff jeg noe feil. Og så traff jeg en av mine egne. Hei, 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 hei. Så spiller jeg som en av mine favorittspesialist så langt, ut av 8 eller 10 forskerne. Det er Sundance. Vi har da en wingsuit som er bare jævlig kul å bruke. Og det har en sniper på. Der var jeg nå. Åh, ja, en igjen. Motherf... Beep! Tips nummer 1. Ikke ligge her og vente på Resurrecta. Det skjer ikke. Ikke en av 10 ganger, jo. Så har jeg valgt denne platen her. Som er en... Hva er det for noe? En... Oi. Aha! Faen! Det ruller han der. Sorry. Andra lite tips, foreløpig, med at spillet er da alt annet enn patcha og fiksa, det var jo ikke egentlig ferdig helt annet.
det er å bruke følgende våpen, eller unngå å bruke følgende våpen. Ikke bruk assault rifles, ingen av dem. Faen. Jeg vet ikke hvorfor, eller jeg vet jo hvorfor. De har jo gjort nerfing, eller de har ikke patcha det våpenet enda, så det gjør at kulene går i alle retninger. Og da er ikke snakk om å bli skyldt på at dårlig til å skjøte eller noe, sånn som jeg er nå. Men kulene går seriøst i absolutt alle retninger. Og det skal jo liksom ikke en assault rifle gjøre så gærlig. En SMG skal jo for eksempel være langt mer ustabil på lang rekkevidde. Men akkurat sånn som spillet er nå, så er... Faen, der er en... Åh, er det mulig å bomme så gærlig? Nå er sniperen, skulle tro av, men... Der, ja. Nå har jeg bare valgt sniperen for at jeg fikk lyst til å campe, men... Sånn ellers så er marksman-rifleen, det er DMR, ikke det, jeg tror det. En SVK der, som er fantastisk bra å skyte. Trenger to skudd for å drepe noen. Det trenger du en på denne hvis du treffer riktig. Pluss at jeg prøver å unlocke en rifle, sniper-rifle lenger oppi. Ah, der. Mye høyere level, derfor jeg sniper litt nå. For jeg har lyst til å levele opp litt. Lite teamplay på meg nå, altså. Men det er så tilfredsstillende når du klarer å få noen skudd langt unna. Da håper jeg klarer jeg også i dag, men det ser ikke ut sånn. Det er fantastiske skyttinger. De bryr oss på en run. Oi, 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 faen! Nei. Cringy lines. Nei, vi prøver igjen. Vi er sånn svårt her og camper litt. Ah, crap. Husk plata. Så en av basic tipsene er for deg, holde dere langt unna assault rifles og egentlig maskingeværene. De er egentlig ikke så jævla bra handler. Det er alt for mye bullet spread. De har da lovt at de skal patche alt det her i løpet av 30 dager, så skal det komme to store patcher. Jeg skal da se det, før jeg kjøper det 100%. Prøv å komme oss litt lenger bort her. Let's bryte opp litt i campen her. Oi sånn. Oi sånn, oi sånn, oi sånn. Høy. Neida, se der. Skulle kanskje råd da. Sorry. Og igjen, please resurrect me. Det skjer aldri. Sånn skjer på oss, jeg burde stille meg spørsmål. Jeg har sånn 20 pluss timer å spille. Prøv igjen. Try again.
Drone, artig fin. Sett på C5 på den. C5 er altså da C4 i fremtiden. Og lander på en tanks eller gunner mitt. Og få en enkle kills. Jeg har ikke testet det selv ennå, men det skjer. Der er en Sundance karakter. Og så har du to typer sprinting her, du har vanlig, og så har du den dobbeltappen som er Warzone, som gjør at du springer litt fort her. Baktelen ved store kart også, jævlig mye sprinting av og til. Litt avhengig for kartene, Conquest er mye verre, der er mye døde imellom. Og Skjevut følt på å ta A2 her, og vi har A1, nei jo. Ikke verst, ikke verst. Her er noe tanks to me. Vi ser sånn. Vi dropper en... letteste måten å få XP på, er å kaste ut sånne proximity grenades. Eller bruke den skanneren til å gjennom spesialisten, som også gjør det. Men generelt, scannings får du jævlig mye... aner ikke hvem igjen, så vi kaster over det. Cluster grenades. Shit, shit, shit. At han lever inn og er et under. Get in. Og start av 5 minutter i minigun. Hvor kom du fra? Rekke her skyt. Her var du. Her var du. Kjenner C4 han jo, det er hantert. Der gjorde han. Ellers vil jeg anbefale for... de største patchene kommer, at man kanskje ikke bruker utnytt noen... Jo, ok. Se, det har vært bedre med reviva. Sjeldent. Det er altså da å utnytte ting som for eksempel at den hovercraften er jo en liten tanks. Den gjør faktisk bedre enn tanksen, for å telle. Legg den ned. Mist. Ah, han traff. Der jeg vil ha... hvis man ønsker å level opp litt ting fort og galt ennå, så tror jeg hovercraften er så sender litt kjedelig. Men... den kommer til å bli nerfa. Garantert. Ganske mye. Det er her. Han gjør det forskjellig med, for. Husk på at sniper rifla ifra et helt sinnssykt lys, sånn at hvem som helst kunne se hvor det er igjen. Så la meg campe en del, sånn som du ser der. Aaaaah! Curses. Skal vi ta den kanskje? Noen må sitte på. Noen må være så snill å sitte på. Ja. Hovercraften er da ganske bugga. Den tåler alt for mye, nå mener jeg alt for mye, og nå skal jeg vise den morsomste buggen inntil det her blir fiksa. Det er, det er ikke alle som viser det her, at en hovercraft
er jo kjent for å gå på land og vann. Men hvis jeg får det til her nå, så ikke jeg får mye folk inn her, så kan den også bare komme her litt opp. Kom igjen da. Så vil ikke den gå da. Ja. Må jeg finne en annen overflate? Det funker ikke når jeg skal teste live selvfølgelig. Nå gjør jeg ting da. Selve handlinga er helt grusomt. Kom igjen. Hva gjør jeg her nå? Jeg gjorde det i går. Har den fikset? Nei, den har den faen fikset. Der. Kom igjen. Der. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Før jeg blir skuttet på. Der vil du. Oi, oi, oi. En hovercraft går altså vertikalt opp skyskrapera. Det her er jo ikke... Heldigvis er det folk ombord her nå som... Stor sjanse for å bli sprengt i lufta på 2 sekunder her nå, men vi prøver. Åh, shit! Jeg ser... Oi, shit! Der, ja. Begynn å skyte, begynn å skyte. Det var ikke helt der jeg hoppet på land. Følg til det. Oh shit, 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 shit. Oh, get up. Oh shit, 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 fuck. Så, yes, en hovercraft går vertikalt opp. Jeg har litt mer flaks, det er nummer 2 som kom. Med litt flaks, så... Svarte faen. Det er også de kjipe tingene at jeg har også tenkt på at ikke spillet er ferdig. Det er at mellom hver runde, og sånn nå, så går jeg egentlig helt ut, så starter vi en ny runde med matchmaking. Så jeg vil si at du kan enten få samme kart igjen, vi får samme kart 10 ganger hvis det er skikkelig uheldig. Men det som har vært minst helt riktig er at du først får angrep, og så får du forsvar etterpå eller motsatt. Så du begge spiller. Du får bruke begge siden, men nei da. Salut, let's go. Så spillet er ikke ferdig. Det er fortsatt i early access. Men har det jævla artig med spillet. Til tross for mye negativt på nett, mye hat. Mest review-bomba, nei ikke review-bomba, men mest negative reviews på Steam har det. Men det er også jævlig mange som faktisk spiller. Så det sier litt høyne. Uansett hvordan spesialist vi spiller, så kan vi nå spille med alle våpenene. Så det er egentlig ikke så veldig farlig hvem du vil velge. Det er bare at enkelte har ting som ikke andre gjør. Vi er på forsvar med en gang, ja. Nei, faen. Åh, nå starter jeg med PP ute. Curses. Jeg skal ha sniperen her, vet du. Der, der rakker jeg. Sniper. Der. Da. Kan vi dø? Og se, ny cutscene. Og ny cutscene, og ny cutscene, og ny cutscene. Alle plate. Fin plass å dø. På toppen her, kanskje.
Ja, nå for... ikke mye ymsa bakom her, men... Retning kommer de da. Nå har vi den rett under oss med en gang også, ja. Det lover bra. Chopper. Der har vi førsten. Nå ta. Og der er vi. Der var han ute. Der var du ute. Og da så jo hele verden med han selvfølgelig. Hopp, vil han. Kom igjen. Der er du, og der er du. Ah. Ja, chopper det som tog med. Ah, faen. Av og til så håper man jo bare at man ikke har skjedd det. Åh, oh, klart. Du er like overrasket hver gang når du strekte meg. Åh, oh, kom igjen da, du kan dø. You have my permission to die. Hadde jeg vært sykt tilfredsstillende å få dere her da. Det kartet her er jævlig hektisk. Faktisk jævlig artig i denne moden her. Mye action med en gang. Det liker vi jo. Åh, shit. Døde den, tror jeg. Fucker. Fint knapp, men vi kaster en del. Og det er den som kaster. Ah, svarte. Der er du. Store kart er ofte jævlig åpen nå, så blir flenka er jo jævlig enkelt. Det skjer jævlig ofte. Altså, I6-P, kast den dere... Fuck it. Kast den der... Proximity-granaten. Kjørt alle retninger. Ah! Artig slene vårt. Kjip countdown. Så det som er jævla kjip da, er at... noe som det er nå. Så det resettes til her. Det du kan gjøre, er å gå inn på portal mode. Og da kan du spille på serverer som har rotasjon. Så da vet du i hvert fall at du får et kart om gangen. Kjipet der er at serverene ofte blir fylt opp med botta. Det er jævlig kjipt. Det er et kart jeg liker om. Fordi jeg på et litt øyeblikk trodde jeg var jævlig god. Helt annet at det var jo botta som var største parten av bad guysene.
Da var det mye å skryte av, du. Og det er litt kjipt med. Vi trenger mer malvenfyr. Det vi trenger er flere offisielle servere som kjører den faste rotasjonen av modes. Det er greit nok at vi kan velge mye kule ting og whatever. Men jeg tror de fleste har egentlig lyst til å spille Rush og Conquest, sånn som ting er, eventuelt med litt andre soldater og sånn, men... Og så er det masse cap på XP-en, så det er derfor ikke jeg gidder å spille Portal akkurat nå. Fordi at jeg får ikke samlet her, som jeg ville gjort i vanlige modusene. Og nå handler det litt om å levele opp litt ting. Jeg er Boris igjen, jeg. Og vi skal jo campe litt mer, vi. Da starter vi rett på minigunnerne. Dette er en syk måte å spåne på. Det er så jævlig mye folk her. Heldigvis har jeg fått meg en kill. Det er bare å unleash everything. Og så får vi bare håpe at fyren her kan jo flyg. Det vet vi jo aldri. Så lenge var det. Start på taket her da. Jeg har faktisk alle startet som attacker på banen der. Det er best take over til jeg blir skutt på. Hvem er igjen da? Det er jo en fyr. Det er ingen som vil dø her. Her er utrolig mye folk som camper, inkludert meg. Ja, som forventet. Bedre å spåne kanskje her. I en tanks. Why not? Det er definitivt ikke noe god. Tanksjåfør. Men. Full konsulte. Tunga bein til kjeften her. Can't see shit. Bicha. Robot bicha. Det går jo så bra, men så lenge.
Det gjorde meg på stort om noen hadde sotet på etter meg. Evakuere litt her da. Skyt litt. Det er noe som satt seg på før. Så blir det alternativ rute her da. Vi kjører litt rundt. Or not. Shit, så smart. Hvor med? Der jeg møter. Så er det bare å... Maks uflaks, han har treffet meg i jævla kule. Er det mulig? Å bom så mye? Det er jo så mye folk her at jeg burde egentlig bare truffe. Tydeligvis ikke. Robodog. Så hektisk i kartet, men det er kanskje jeg feller ikke også. Det er action hele tiden. Ekstremt lite død. Dødtid på under, men det er helt tatt igjen nå. Det ser nesten ut før det tåler greit. Ingen sniper her, vet du. Hva er dere for noe? Se faen... Jeg. Leave me! Stay away! Ja, vi prøver igjen, vi.
Nei, det skulle vi ikke. Oi, første gang vi tatt av en anti-tank. Oi, så. Veldig vanlig våpen i... Alle Battlefield-spillene, så har vi ikke skjedd ennå. Særlig, men jeg tror ikke den blir unlocket for et godt stykke ut i... Stykke ut her. Faen, jeg har ikke rett å reagere. Naja, jeg gjør det til tank. Smart. Jeg regner med å begynne å se mye mer av dem nå. Hadde jeg unlocket her som jeg ikke tror jeg har gjort ennå. Nei. Så smart å lede dem rundt. I de områdene her. Spørsmålet med her er så jævla smart nå med tank mines everywhere. Og tanks der også. Få en sekund bare her da, for noen... Der er det en fyr. Nå dør. Er det noen skyt på meg? Gerard, ut. Hvor er den fjøren da? Inn der. Jadda! Jalla, jalla! Her, why not? Fuck you.
Da fikk vi ut det der. Repair system på tanksen, det er jo en grei. Og så... Nå er våpen stasje. Vi ser tilbake til bedritende menyen her. Vehicles, så må vi gå inn på sånn, og så må vi gå... Den, og den. Jeg er ikke noe fan av det repair system, jo, av det systemet her, altså. Men, it is what it is. Is. Kart får vi nå, tror jeg. Spennende å se. Se noe som skjer på, så vil jeg stille meg et spørsmål. Ask me anything. Faen, det var to kart, ja. Det er jo bare seks kart eller sånn, altså. Men lel. Håper at vi angriper angen her da, siden vi var på defense sist. Det var litt kjipt. Scratchy, scratch. På full. Så en evig lang intro. Det er sikkert. Nå vil jeg bare sånn. Enda en intro. Our Egyptian allies have called upon us to defend their territory. Vi har listened and today we will defend the agricultural wonder of our country and imperialism. Vi skal kjempe litt mer. Ta med på defense-scenen, ja. Fett og faen, altså. Jeg vet ikke. Hvor skal vi starte, da? Hvor skal vi starte? Start der, da. En plass med vødde. Og så ny intro. Der ja. Nei, come on. Så det finnes en fin plass å campe. Går jeg kanskje for hardt frem her nå? Det er en viss sjanse for at jeg gjør det. Retning kommer de, tror jeg. Det er bil, men det er årets. Ja. Defense der. Vi har sånn spot. Gotcha. Gotcha. Tingene der kan jo skje på en fyr, så er 16 som skjer på meg. Åh, kom an, du er offline, og jeg bommer for meg på en offline motherfucker. Der. Jesus. Du, en av mine. Jeg vil si at litt for mye syting, så er ting hakket bedre og bedre nesten for hver dag som går. Det føles ut som om det er mulig, men det er bare sånne små patcher de sniker inn. Faen. Men det er i hvert fall bedre enn hva det var på Early Access. Eller om det egentlig teknisk sett fortsatt er Early Access. I hvert fall en lett beta. Jeg vil ikke ha hjelp! Føler jeg nok til å også lage video-review av spillet. Nå skal vi ordne... i morgen, kanskje.
shit. Faen. I helvete. Vil jeg anbefale spillet her? Ja. Men bare hvis du er Battlefield-fan og er villig til å stå litt i driten. Jeg har så ingen hard crashes. Jeg har hatt serverrunder som ikke har startet. Og litt sånne ting. Men ikke har ordentlig crash ennå. Enda. Bastard. Stå i ro. Takk. De gjør jobben mye mye ertere når de står i ro. Helst AFK, da begynner jeg å hjelpe deg på. Bastard. Gjør contribution, 23 kills. Are you really surprised? Fights like that keep you sharp. A good day's work, but I'm not one to brag.